Ja da, for det Ørsta-baserte countrybandet Cashville så dagens lys under en fuktig flåtefest på Vatnevatnene en varm maikveld i 2007. Og nå har de også fått med seg Norges countrydronning Liv Marit Vedvik på laget. Liv Marit, hyggelig å ha deg her. Takk. Og velkommen til deg også, Svein Ivar Holen. Takk for deg. Du, hva er en sånn flåtefest egentlig? Det er en... vi har flåte på et vatten. Ja. Vi samles en god 10-12 stykker, kanskje. Og så har vi fest, tar med oss en gitar, griller og koser oss. Var det, og det var der dere bestemte dere for å starte band? Ja, jeg og trommisen våre på Cashville. Vi satt og spilte coveret alle mulige låter til Hellbillies og det som trengdes. Og så fikk jeg en melding med en liten vekk etterpå. Så sa han, vi skal ikke bare ta og starte band da. Jo da, vi kjente en bror som bassist, og så utviklet det seg. Ja. Og dette var i 2007? Ja. Og så i 2011 så kom den første plata. Da kom første plata, vår første reis, som ligger her på bordet. Ja. Der har vi 10 låter, spilt inn på Audi Farm Ørsta. Ligger også på Spotify og iTunes, og der folk vil få tak i den der skal bare få høre. Ja. Veldig god musikk. For nå er vi litt ut av Ørsta også, ikke sant? Nå er vi litt ut av Ørsta. Vi har spilt i hele landet vi, og det skal vi fortsette med. Det har vært en veldig travel sommer, travel haust. Vi skal prøve å få med oss Liv Marit på litt... Av hvert. Av hvert, ja. Litt av hvert, ja. For du har litt planer for høsten, har jeg skjønt. Ja, Liv Marit. Mm. Det har vært litt sånn stille fra deg en stund. Ja. Ja. Har drevet med andre ting, kanskje? Ja, nei. Jeg har vært litt hjemme, og jeg gjør litt sånne eventer og sånt, som kanskje ikke synes så mye, da. Ja. Men det er veldig hyggelig å bli invitert av Cashville på den duetten. Hvordan skjedde dette, Liv Marit og dere? Hvordan ble dere sammen, holdt jeg på å si? Nei, vi spørte da. Vi ringte og spurte, og hun var veldig interessert. Jeg tror det, hun sjekket oss litt opp og sånt. Og så, ja. Hvordan var det, Liv Marit? Jeg fikk en mail, og så sto det, hei, vi er et band fra Ørsta, som heter Cashville, og vi har laget en låt som vi ønsker å ha duett på, og lurte på om du var interessert. Og jeg hadde ikke hørt om dem, så jeg googlet dem. Ja. Og syntes det var kjempekult band. Da tenkte jeg, jøss, jeg må reise til Ørsta og sjekke det ut. Og det var kjempekult. Hvordan var da kjemien? Ja, det var kjemi for første stund. Ja. Ja. Mm. Greit å få med, ja, dere har jo en dame på laget der, men det er greit å få med en dame til på laget. Ja, det sliter han gjør. Ja, det er veldig, veldig bra. Vi gleder oss til å høre, og det kan jo bli flere låter med Liv Marit. Skal vi ikke se vekk ifra. Hvis dere skal rundt i landet fra høsten av. Gå bort og gjør dere klar sammen med resten av gjengen. Det er vi. Og imens så skal vi fortelle at da er det fredag. Vi girer opp, og det blir god fredagsstemning. Det gjør det. Vi elsker jo fredager, vi Signe. Vi skal selvfølgelig ha god helgemat som Wenche skal lage til oss. Vi skal få fantastiske reisetips. Ja. Og to helgeklare programledere, men nå altså Cashville med Liv Marit Vedvik, og de skal fremføre Aldri ei tåre. Vi ses i morgen. Snart et år sida du flytta heimafrå. Du nekta fortsette, du ville ikkje meir. Gjekk og vandra, du fann din egen vei.
du hadde tungt. Var det derfor du valgte å gå så langt? Du for så fort. Du sa festens midtpunkt.